Hei, Olga. Hei, du i et bur? Nå du i et bur som norske lov sier minken skal være i. Og du bare 3 kilo, mens minken kan være 4,2 kilo og ha et sånt tilsvarende bur som du sitter i. Og det basert på forskning at de synes det helt greit å ha et oppholdsrom som det du sitter i nå. Sitter du og koser deg nå? Det det du holder på med? Nei, du vil ikke ut, Olga. Nei. Du skal jo ha det så greit nå. Hvis du var en mink, så hadde du syntes det var kjempegøy å være der. Å, Olga da. Du sur nå? Du bare 3 kilo. Minken kan jo være 4,2. Du tror jo tross alt på gulvet, du. Minken må gå på netting. Galvanisert eller plastikbelagt. 1,8 millimeter tykk tråd. Hæ? Ja, nå ligger du og koser deg, du. Det fint. Nå jeg tilfredsstilt at minken kanskje koser seg hele dagen lang, hæ? Vet du hva minken har fått lov til? Han har fått lov til å til og med få et leketøy, han. Det skal du også få nå. Vær så god. Her skal du få deg en sko. Det det de liker å leke med. Nei, nei, du vil ikke ut, Olga. Nei. Du går mot all forskning, du. Buret er jo på 90 ganger 30 og 45 høy. Det er jo 2,7 kvadratmeter. 0,2,7. Det er jo kjempemye plass, sier de. Du trenger ikke mer. Du er jo så liten, du, Olga. Ja, det fint. Du sitter og koser deg, du. Skal du være der i 10 måneder, du? Skal bare gi deg mat derifra. Hadde det vært en idé? Ja. Det hadde du syntes var kjempegøy. Da hadde du hatt det forutsigbart, hæ? Mat 2 ganger om dagen. Det godt dyrehold, det. Ok. Vil du ut, Olga? Nei, du vil ikke ut. Skal vi se om du vil ut. Nei, du vil jo bare være der. Godt du likte det. Men det var jo fint å se.